Takk, president. Det som skulle vært en festdag for Senterpartiet ser vel ut til å snarere være en dagen derpå. Regjeringen feilet i forspillet. Regjeringen la også forventningene i landbruksmeldingen og kom med det første tilbudet som det lignet tilbud som noen med rette kan reagere på når det ligner på tilbud til husmenn. Regjeringen synes at det var synd og leit at landbruksorganisasjonene brøt. Jeg tror nok at regjeringen regjeringsrepresentanter her i salen i dag burde vært mer opptatt av hvorfor. For det ubehagelige med det spørsmålet er jo at det ville pekt tilbake på regjeringen selv. Så hører jeg at representanten Kolberg lager et skremselsbilde av den landbrukspolitikken som Høyre ville ført. Og det er vel grunn til å minne om at sentraliseringen øker, antall gårdsbruk som blir eneboliger med noe attåt øker, og andelen leiejord har også den samme utviklingen, en økning. Og dette er altså regjeringens politikk de siste 7 årene. Og det er resultatet av regjeringspolitikk, og det holder vel sånn sett, å bruke egen skremselspropaganda enn å prøve å fremstille at Høyre skulle stå for det som ville bli Ragnarok innenfor landbrukspolitikken. Det er mange representanter fra regjeringspartiene i dag som har gitt ulike tolkninger av Høyres politikk, og jeg tror at det kan være klokt av og til å gå til kilden og være etterrettelig i forhold til den. Og jeg vil minne om at Høyre ønsker å beholde jordbruksavtalen og se den i sammenheng med statsbudsjettet. Bøndene er selvstendige næringsdrivende, og da er man altså avhengig av stabile rammevilkår. Det har Høyre vært tydelig på hele tiden. De endringene som er nødvendige for å øke lønnsomheten til norske bønder, det må skje skrittvis og på en veloverveiet måte. Det vil Høyre være garantister for. Det er veldig bra med landbruksdebatt i Stortinget. Det angår hele landet, det angår mange mennesker, veldig mange er berørt. Og jeg synes også det er en veldig god anledning til å vise at det eksisterer et velfundert og et solid alternativ til det som er den rød-grønne landbrukspolitikken. En god landbrukspolitikk som skaper mulighet for verdiskapning. Og Høyre vil ha et lønnsomt og et levedyktig landbruk i alle deler av landet. Da trenger vi nye ideer, nye løsninger for landbruket. Og det betyr også at budsjettstøtten til landbruket bør innrettes mer virkningsfullt for å oppnå at vi får en merproduksjon, og vi får også en større grad av lønnsomhet. Og at kvotebegrensninger og konsesjonsgrenser for produksjon fra enkeltbruk og samdrifter må mest mulig fjernes. Det å fjerne formuesskatten også på arbeidende kapital, fjerne arveavgiften og innføre en fondsavsetningsordning for enkeltmannsforetak vil være av de gode tingene som vil være viktige for å skape nettopp lønnsomhet og drivverdighet i landbruket. Takk, president.